Hei, jeg heter Håkon Eversen, og jeg har lyst til å finne ut hva det er som får siviliserte mennesker til å ha lyst til å holde på å slåss. Er det gærne folk som ønsker smerte på andre, eller er det folk som ønsker bare lyst til å holde på å ta det som trening? Jeg har jo sett det mye på MMA-klipp og sånn før, og det er jo veldig, veldig voldelig. Og for å finne ut svaret, så har jeg tenkt å bli med på en trening. Men jeg er litt spent, siden jeg har absolutt ingen erfaring i kampsport. Så det blir veldig spennende å se. MMA står for Mixed Martial Arts, og er en fullkontaktsport som blander mange forskjellige kampsporter. Det sies at det er den tøffeste sporten som finnes. Jeg dro ned til MMA Trondheim, der jeg fikk lov til å bli med på en trening, som avslutter med en kamp for å teste ut mine psykiske og fysiske grenser. Jeg tror det er alle forskjellige typer mennesker som holder på med MMA, spesielt her da, så har vi jo en spredning alltid fra advokater og til snekkere, og der har du ganske mye folk imellom. Så det har ikke noe med hvilken type utdanning du har eller noe sånt der. Jeg tror det bare har med hvilken mennesketype du er. Personlighetene er jo veldig forskjellige, men jeg tror jo kanskje at det er veldig mye konkurransemennesker som trekkes hit da. Det kan jo være forskjellig bakgrunn. Noen har aldri hatt problemer med noen ting i hele sitt liv, men de søker en større spenning enn livet deres har hatt. Mens noen har hatt masse problemer i oppveksten og kanskje er på jakt etter å på en måte få løst noen problemer fra ungdommen eller barndommen eller sånne type ting. Før kampen fikk jeg grunnleggende opplæring av Thomas, sånn at jeg fikk noen teknikker jeg kunne bruke under kampen. Han fant ut hva jeg var god på, sånn at jeg fikk en større sjanse mot motstanderen min. Det er tungt. Jeg kjenner dem. De tar i. Det gjør dem. Det er ikke noe lek for små unger. Nesten all idrett handler om kamp og konkurranse. Kamp og konkurranse er noe som er typisk for liv generelt. Men mennesket har jo slåss med hverandre for overlevelse, for å få partnere, for å avgjøre hierarkier. I alle arter der man ser større forskjell mellom kvinne og mann i forhold til overkroppsstyrke, så antar man at det er slik at menn i den arten slåss om tilgang til flere kvinner. Ja, når du er i buret da, så kicker jo de naturlige instinktene inn, og da får man naturlige adrenalinkick som gjør at smerteterskel og sånne her type ting, da fader litt bort. Du er klar over at du får vondt, men du har ikke den store smerten som du vanligvis har da. Du blir truffet i ansiktet, så kjenner du wow, men så fortsetter du å kjøre på fordi at du er adrenalin har kicket inn. Nå var tida kommet for å prøve meg i buret. Når kampen startet var den naturlige responsen min å fight tilbake. Jeg måtte vise at jeg ikke var noe redd, selv om jeg egentlig var det. Jeg skjønte at instinktene mine kicka inn. Jeg ville ha slåss tilbake, jeg ville ha få ned i bakken, selv om han var større og sterkere enn meg. Men etter jeg fikk et kne i magen, skjønte jeg på alvoret. Han fikk meg ned i bakken og begynte å hamre løs på meg, og da skjønte jeg at jeg bare frøs, og det eneste jeg tenkte på var, hva gjør jeg nå? Jeg ville rett og slett bare gi opp. Men jeg klarte å holde ut til at klokka har ringt, selv om jeg aldri har vært så sliten før. Gjennom evolusjonshistorien vår så har vi slåss mye. Vi liker sport og konkurranse, og den reneste form for sport og konkurranse er en mot en kamp. Vi slåss fordi jeg har lyst til å vise at jeg kan ta deg. Det jeg har lært er at folk slåss for å mestre, for å få adrenalinrush. Vi har slåss siden oldtida, det ligger helt naturlig for mennesker å holde på med kampsport. Om jeg kommer til å begynne med MMA, det er jeg usikker på, men jeg har i hvert fall fått utrolig stor respekt for dem som holder på med det.